Ja, velkommen til kveldens foredrag. Temaet er da voksnes lederstiler i relasjoner med barn, i familier, i barnehager og skoler. Dette er jo tema som jeg har blitt veldig interessert i de siste årene. Jeg har selv jobbet veldig mye med kommunikasjon og konfliktløsning og utviklingsstøttende prosesser. Også med traumeperspektiv, og alt det jeg har jobbet med der har vært informert om av denne forskningen og kunnskapen om foreldrestiler og lederstiler. Formålet med mye av det arbeidet er jo ikke bare å hjelpe de som har store utfordringer, men også å skape best mulig utviklingsbetingelser for alle barn og gode læringsmiljø for alle i skole, i familier, i barnehage. Så man ikke bare for å løse problemer, men for å skape økt trivsel, økt livskvalitet, mindre stress, mer trygghet og glede og vitalitet i relasjonene. Og ikke bare for barna, men også for de voksne. For det er veldig mye morsommere og gledesfullt, kan vi si, som voksen, når vi føler at vi lykkes og at vi får til de tingene vi ønsker, og støtter barna på en god måte, og har en følelse av at vi vet, til en viss grad i hvert fall, hva vi gjør og hvordan vi kan gå fram når det, ting er utfordrende. Så lederstiler, foreldrestiler, voksenstiler, skolestiler, lærerstiler, det er mange ord på dette temaet, men mye av forskningen på dette her er gjort i forhold til foreldre innledningsvis. Man har da kalt det foreldrestiler i utgangspunktet. Og i dag så har det jo vært fokus på dette med barns perspektiv, barns opplevelse, barns selvfølelse i minst 30 år nå. Og det har vært veldig viktig. Det har vært det mest populære temaet på kurs for foreldre, og også når det har vært etterspørsel etter kurs fra barnehager og skoler også. Men det vi ser nå er et stort skifte til etterspørsel etter kurs om voksen ledelse og grensesetting. Og det er kanskje noen naturlige årsaker til det. Det er klart at når det har vært så mye fokus på barns perspektiv, barns opplevelse, alt som kan gå galt, kan man si, og veldig mange er redde for å gjøre gale ting, skade barna på mange ulike måter, og vi også ser for eksempel i skolen spesielt, at det er, og det sier man også fra barnehager, at det er større utfordringer med barns, utfordringer, ulike utfordringer som barna har selv, men også med det mange opplever er mangelfull grensesetting og ledelse da, fra foreldrenes side, men til en viss grad også kanskje i skolen, fordi mange lærere og andre kanskje opplever at litt den tradisjonelle voksenrollen, som kanskje var for streng og autoritær en gang i tiden, mest sannsynlig var den det, den har kanskje blitt mer vag, mer utydelig, mer det har vært en større grad usikkerhet kanskje hos mange hva den voksne delen av det her innebærer, hvordan man setter grenser, hvordan man leder og så videre. Dette er da mange er usikre, virker det som, på dette temaet, men vi har veldig mye kunnskap i dag om effekten av ulike lederstiler, ulike foreldrestiler. Og vi vet veldig mye om hva som faktisk fungerer og hva som er bra for barns utvikling, både i forhold til barns psykiske mentale helse, i forhold til barns selvfølelse, i forhold til barns opplevelse av trygghet, nærhet, tilknytning og så videre, og tilhørighet, og også med tanke på hva som reduserer problemer både med aggresjon, mobbing, med utagerende oppførsel og så videre. Og
det är mycket av den forskningen säger är att det som kallas då den autoritativa ledarstilen, det är det som fungerar bäst i all huvudsak i alla dessa sammanhang, både i familjer och i barnhager och i skolor. Och då både med tanke på barnas läring i skolan den de fagliga resultaten men också med tanke på trivsel och social tillhörighet, trygghet, vänskapsrelationer och så vidare. Vi ska gå enormt mycket in i forskningslitteraturen, men vi ska se mer på speciellt den autoritativa ledarstilen och vad den innehåller kan vi säga. Si lite grann om meg selv også, etter Hans Holter Solhjell. Jeg ser mange kjente navn her, så noen av dere kjenner meg fra før. Jeg kjenner dere også, men så ikke mange nye også. Jeg er pedagog, har hovedfag i pedagogikk og skrev hovedoppgaven min da, for en del år siden om disse temaene relatert til barns utvikling, stress, traumer og så videre, og endringsprosesser. Jeg har drevet kursvirksomhet og jobbet som veileder da, de siste 15 årene cirka. Mye med fokus på da, kommunikasjon, konfliktløsning og utviklingsstøtte. Skrevet mye om dette her, holdt på å skrive bok også for tiden. Ja, far til to barn, en som 9 og en som 23. Det veldig interessant faktisk å ha barn i to så ulike tidsperioder. For den første han var jo født før smarttelefonene kom. det en ganske stor forskjell, faktisk. Selv om man da hadde datamaskiner og etter hvert også iPad og sånn, men det en vesentlig forskjell, ikke bare for barnas del, men også hvordan de voksne oppfører seg i det offentlige rom, på T-banen, og hvordan man relaterer seg til barn i det offentlige rommet. Så jeg har vært opptatt av kommunikasjon, konfliktløsning, traumer, stress og så videre i mange, mange år, 25 år minst for min egen del. Mye av personlig behov for å lære mye om disse tingene på grunn av ulike utfordringer og kan si, mangelfull læring, kanskje, i min egen oppvekst. Og vært da spesielt opptatt av barns utvikling, da, også i den perioden. For det er et veldig interessant tema om man er opptatt av psykologi og pedagogikk men også spesielt i forbindelse med at jeg skulle bli far selv da, på et tidspunkt så jeg hadde altså utviklet en rekke ulike modeller for å veilede og undervise om kommunikasjon og konfliktløsning og utviklingsstøttende prosesser for å gjøre det lettere å hjelpe andre, gjøre det lettere for ja, både de som ikke kan så mye om dette fra før, men også de som kan mye fra før, og forstå dette enda bedre, og få det til enda bedre i praksis enn de allerede gjør, eller vedlikeholde god praksis. For det er også et viktig behov. Mange steder er ikke bare å lære disse tingene, men også vedlikeholde det man gjør som allerede er bra. Så de som vil lese mer om meg, de kan se på disse nettsidene Foreldrekompetanse FAMLAB, og også Oppmerksom bevegelse. Så det vi skal snakke om i dag, det er da en av disse modellene som jeg har utviklet, og denne gangen spesifikt relatert til dette tema lederstiler, da, voksnes lederstiler i relasjoner med barn. Vi skal se veldig nøye på den akkurat nå. Men gjerne høre litt om dere også, det er veldig interessant å høre litt om hvem dere er, som har funnet veien til dette foredraget i kveld. Også her i Oslo i hvert fall, i varme og sol ute, så har vi 60 stykker med på Zoom her, det er veldig bra. Skriv gjerne litt i chatten om kanskje hvor du er, hvor du befinner deg. Er du med først og fremst fordi du forelder, eller jobber du i barnehage eller skole? Har du andre typer jobb som relevant i dette her? Av erfaring så har jo veldig mange av deltakerne på kursene og utdanningene våre, både foreldre eller førsteforeldre, og jobber i skole eller barnehage. Og de er liksom ekstra engasjerte, superengasjerte folk. Det er veldig gøy å jobbe med, synes jeg. Så bare fortsett å skrive litt i chatten om dette her. Så skal jeg snakke litt, eller vi kan se litt på hva dere skriver her, så vi har litt oversikt. Ja, Lille jobber i barnehage.
Da Vida er kontaktlærer i Troms, Nord-Troms. Dette det ene som jobber i barnehage her, lærer, hjelpepleier, jobber i barnehage, pedagogisk leder, coach, lærer på første trinn og forelder. Ja, da man helt super i på dette her. Skal vi se, bor i Grimstad, eller Grace da, jobber på ungdomsskole, tre barn, er Grace. Anna jobber i Stord, ergoterapeut. Ja, så det så mange nedover. Det veldig gøy, vi har folk med fra hele landet her, og veldig mange som jobber i barnehage og skole, som foreldre selv. Kjempestas. Ok. Spennende barnevernspedagog har vi med. Ja, spennende. Læringsmiljøteam, Toten kommune, kjempegøy. Supert. Ja. Ok, da fortsetter jeg litt. Vi får ikke lest opp alle her uten at vi bruker mye av tiden, men det veldig gøy at dere med. Skal lese gjennom nøyere senere, når vi har mulighet til det senere i kveld. Så det kan også underveis her nå, hvis dere har kommentarer eller spørsmål til det jeg sier, bare skriv i chatten underveis, så skal jeg prøve å svare litt fortløpende. Men vi også har en seksjon på slutten her hvor det mulighet mer åpning til å stille spørsmål og jeg svarer mer og de som vil kan også komme på og snakke på skjermen her så forskningen nå på dette med foreldrestiler det noe man har holdt på med i veldig mange år nå mer eller mindre 80 år faktisk. Og man da har forsøkt å finne ut av hvilken fremgangsmåte fra foreldrenes side det som fører til at barn trives, utvikler seg vel, lærer godt i skole og så videre, og på en måte har en positiv utvikling. Da. Og så har man selvfølgelig også da sett på hvilke stiler det som fører til mindre positiv eller uheldig utvikling da, som ikke spesielt sunt for barn. Så har man da etter hvert også forsket på dette her i skoler og barnehager, og man kan bruke ulike betegnelser på dette her, skolestiler, lærestiler, voksenstiler, omsorgsstiler, relasjonsstiler, ledelsesstiler i tillegg. Det jeg har valgt å kalle dette nå i denne sammenhengen ledelsesstiler, fordi mye av skal vi si, denne dynamikken kommer inn i relasjonen når man som voksen har det man kaller en eller annen form for lederrolle i forhold til barn, enten da som foreldre eller i barnehage eller skole, og det nære relasjoner hvor vi voksne har et ansvar for barns utvikling over tid og for å kan kalle det lede eller gjennomføre mange ulike typer av aktiviteter og prosesser da med barn i hverdagen. Så vil jo også altså sånn at mye av dette her gjelder i relasjoner mellom voksne også, sånn at dette noe genuint generelt menneskelig på mange måter. Så vi skal ikke ha en historieforelesning, men oppsummering av all forskningen helt fra starten av, men det veldig mye interessant å lese om det, så jeg har noen artikkelforslag til de som vil lese mer. Men vi skal ha mest fokus da på jeg vil kalle denne modellen da, som jeg har laget, som en praktisk pedagogisk modell, som da gir en oversikt over de ulike stilene, men da med et ferdighetsorientert fokus, da, kan vi kalle det, på den autoritative stilen spesielt. Så vi skal sende ut dette her på e-post senere, så jeg kan nødvendigvis lese veldig nøye gjennom det. Men det noen hovedkilder da, jeg har brukt, selv om det finnes enorme mengder artikler her, Så det disse tre her som jeg har brukt nå i utgangspunktet. Jeg leser veldig mange andre artikler også, som jeg vil sette opp en litt mer systematisk oversikt over senere. Jeg rakker ikke det til i dag. Men dette her på en måte hovedkildene. Og mye av denne forskningen sier mer eller mindre det samme. Man vet de samme tingene mer eller mer sikkert, med flere nyanser. Og så det en del usikkerhetsmomenter selvfølgelig på enkelte ting. Så vi skal se på etter hvert hva det da. Så fremst, hva egentlig en stil? En foreldrestil, en lederstil? Hva dette her? Så vi kan si at en stil det på en måte noe helheten
av eller kombinasjonen av alle de ulike typene av relasjonelle handlinger vi gjør i relasjon til i dette tilfellet et barn eller flere barn også. Og også hvordan vi nå justerer og korrigerer handlingene våre over tid. Og det gjelder spesielt for den autoritative stilen, som da den som anerkjent som den som fungerer best. For da vi helt avhengig av at vi som voksne innser at vi gjør ikke alt riktig med en gang. Vi må korrigere og justere, se an hva som skjer når vi prøver å få til det vi prøver å få til, når vi prøver å oppfatte hva som skjer i situasjonen, når vi prøver å forstå hva et barn tenker og opplever, så er det sånn at det er ikke mulig for noen å få til alt dette her på første forsøk på en sånn bra nok måte. Da. Det er helt naturlig at vi gjør små og store feil, og at vi ikke skal vi si, treffer på første forsøk hver gang. Så en sunn eller positiv eller en bra stil her nå da, det innebærer faktisk ikke at vi gjør alt bra nok på første forsøk, men at vi prøver å fange opp når vi ikke treffer helt, og når noe vi gjør bidrar til problemer eller utfordringer, eller blir misforstått og så videre, altså at vi gjør noe neste gang for å korrigere det her, og vi kan kalle det feiljustere da. Uten at vi gjør det å gjøre feil til noe stort eller vanskelig eller noe vi skal ha dårlig samvittighet for eller liksom bruke veldig mye tid på, men at vi korrigerer ganske raskt. Fra øyeblikk til øyeblikk eller fra dag til dag også. Det å få til noe helt perfekt, kan vi kalle det, riktig på første forsøk hver gang, det er egentlig ikke en sunn forventning å ha til oss selv eller til andre heller, og ikke til andre barn og ikke til andre voksne. Det kan skape en litt sånn usunn eller kan si angstskapende frykt som kan komme litt i veien for å tørre å lære og justere og feilkorrigere. Ikke sant? Og at vi også kanskje noen ganger prøver litt for lite fordi vi er redde for å feile eller bomme eller andre ting da. Ideelt sett da, så bør det være da, et rom for, og det bør være trygt å feile i liten skala i hvert fall. Men når vi bommer, og vi ser at vi bommer, og kanskje også gjør det i fellesskap, eller vi ser at andre bommer noe, ikke sant? Det er litt tendens i Norge til at man, og det synes jeg har blitt verre, men nevnte jeg har to barn, en som er 9 og en som er 23, og jeg har litt inntrykk av at voksne er litt mindre rause med hverandre i forhold til de feilene man gjør og bommer, at det er litt mer kritikk og i måten man ser på hverandre på i mange sammenhenger, også i relasjon med barn. Og det tenker jeg ikke alltid heldig da. Men det betyr ikke at man skal støtte hverandre helt blindt heller på alt mulig rart, det er ikke det jeg mener i det hele tatt, men at selv små ting da kan bli litt korrigert. Så jeg er veldig opptatt av at vi voksne, vi bør støtte og hjelpe hverandre da. Bare et sånt eksempel, altså med han eldste sønnen min, hvis man på T-banen før i tiden, for 20 år siden i Oslo, hadde et barn som gråt eller et eller annet sånt, så var det mange som ville smile forståelsesfullt da, eller på en eller annen måte ha en hyggelig kommentar. Mens det er det veldig lite av, har jeg notert meg, i nå for tiden da, og de som har et gråtende barn på T-banen, de ser mye mer flau ut, og som om de føler seg dummere da, enn jeg kan huske at vi gjorde for 20 år siden. Og det er ikke en heldig utvikling, altså i det hele tatt, det tror jeg vel alle er enige i. Altså de som per i dag, de er jo sammen med han eldste, yngste sønnen min, så de som i dag på T-banen i Oslo, det er på Oslo Vest dette her da, som liksom ser forståelsesfull ut og snur seg og smiler til små barn, det er damer over 60, hvis de er norske,
Og så det litt sånn latinamerikanske damer over 40. Alle andre i mobiltelefonen sin og litt sånn opptatt av seg selv. Kan hende at det bedre andre steder i landet og i andre steder i Oslo enn her på Oslo Vest, men sånn er iallfall det jeg observerte, da. Ikke for det er også veldig mye hyggelige folk, så det er ikke det det dreier seg om. Men i hvert fall som sagt, det bør ikke være en forventning verken til oss selv eller til andre her når vi snakker om disse tingene, at liksom, dette er noe vi skal få til perfekt og riktig på første forsøk i alle sammenhenger. Det er ikke mulig. Vi må være rause med oss selv og med andre og tørre å være i denne selvkorrigerende, lærende prosessen, da. Og også for barnets del, selvfølgelig. Så er det sånn at denne forskningen og litteraturen på foreldrestiler, den peker jo da på noen viktige dimensjoner her, som i kombinasjon, kan vi si, utgjør de ulike stilene. Og da sier disse stilene, kan vi si, noe om kvaliteten på relasjonen med det vi kan kalle for signifikante andre, altså da i denne sammenheng voksne med en form for lederrolle, da, i relasjonen med barnet. Og disse dimensjonene, da, som forekommer da, ulike dimensjoner, det er litt avhengig av de ulike tradisjonene, da, for det er litt ulike tradisjoner innen forskningen på dette her, og i hvilken sånn, kan vi si, måten de deler det opp på, og hvilke andre teorier de støtter seg på. Men en dimensjon som alle trekker fram som viktig, det er dette med varme. Som en dimensjon som også kan kalles noen gang responsivitet, tilhørighet, det å skape tilhørighet, da, eller en opplevelse hos barnet av tilhørighet. Og man bruker gjerne ord som respons, varme, støtte, omsorg, nærhet og kjærlighet, da, som faktorer her, da. I den andre enden av skalaen her så har vi det kalt for kulde, kjølighet eller avvisning, da, som er den, skal vi si, andre dimensjonen på motsatt side av den varmeskalaen. Og da er jo det faktisk denne biten her, varme, respons, støtte, omsorg og så videre, det forskningen viser er at dette er faktisk den viktigste dimensjonen av de ulike bitene. Betyr ikke at de andre ikke er viktige, men den er veldig viktig. Så den neste dimensjonen som man snakker om, er da struktur, altså behovet for en del og tilstrekkelig regulering av atferd. Denne dimensjonen kan også kalles kontroll, og mange bruker da en sånn todelt skala på varme og kontroll som på en måte de viktigste dimensjonene. Men dette begrepet kontroll, det har en del problematiske sider. Og altså kontroll forekommer i ulike former, noen som vi kan kalle nødvendige og positive, og noen som er negative, invaderende, tvingende og så videre. Og det som ikke er, jeg kan kalle for hard kontroll, da, med tvang, kommanderende og straffende. En struktur, det innebærer da at man følger med, man observerer. Og man har tydelige ideer og forventninger til hva man tenker at barn skal lære. Og det er en synlig struktur som da er synliggjort for barna i form av en del regler, noen forventninger til situasjonene, og også faktisk konsekvenser, da. Da mener man ikke noe straff i form av konsekvenser, det er ikke det det er snakk om. Men kan være såpass enkle ting som at hvis et barn nå et eksempel jeg ofte bruker, da, det er for eksempel at hvis jeg leker slåss med sverd med sønnen min, da var han mindre, han var kanskje 2,5-3 år, ikke sant? Så hvis han nå slår meg med det tresverdet, så gjør det dels, det gjør det ganske vondt for meg også, selv om han bare 2,5 år. Men det jeg da forteller han, er at hvis du slår meg med, altså det er veldig gøy å leke med å leke og slåss med sverd og fekte med sverd, det er veldig gøy. Jeg har lyst til å leke med sverd sammen med deg. Men da må du ikke slå meg,
med sverdet, du må bare slå på mitt sverd. Ja. Og hvis du slår meg med sverdet, da blir jeg nødt til å ta sverdet og legge bort det sverdet. Ja. Det en konsekvens i situasjonen da. Men den liksom naturlig å liksom ha med selve situasjonen å gjøre. Den forklart på forhånd, sånn at den forutsigbar da. Ja, bare for å forklare det konsekvensbegrepet, for det liksom litt sånn, hos mange i hvert fall et litt kontroversielt begrep, selv om det hos andre helt selvfølgelig. Så, mens andre enden av den strukturskalaen jo da det å være mer uinvolvert, situasjonen uoversiktlig, uforutsigbare og mer kaotisk. Da. Så det ikke, den voksne har på en måte ikke noen plan for situasjonen, og som ikke tydeliggjøres for barna. Så la eksempel med det sverdfektingen da. Hvis jeg ikke gir beskjed på forhånd, før jeg tar sverdet, men bare går i gang med fektet, og så klinker barnet til meg med sverdet, og om jeg nå liksom brått tar sverdet ut av hånden på barnet og legger det bort, ikke sant? Eller liksom kjeft på barnet, så er dette plutselig og uforutsigbart, og kan virke litt kaotisk. Situasjonen uoversiktlig nå for barnet. På den andre siden, hvis det ikke noen regler, ikke sant? Men det kan også kalle en sånn hard, negativ kontroll, som kommer plutselig og uforutsigbart, ikke sant? Det ikke en heldig måte å gjennomføre konsekvens på det hele tatt. Tvert imot kan det være skadelig og skremmende. Men hvis det heller ikke noen regler, ikke sant? Og den voksne ikke følger opp, la oss si denne trefektingen, tresverdfektingen foregår mellom barn, ikke sant? Og vi voksne ikke følger med og lar den leken utvikle seg helt fritt. Og så det noen barn som klarer det bra, men hvis de ikke gjør det, og det går veldig hardt utover den ene, og så den andre, og så frem og tilbake, og dette blir mer en reell slåsskamp uten at noen voksne griper inn, så det ikke noen struktur, det ingen regler her, det ingen som passer på, det ingen som veileder, det ingen som støtter opp under at det skal skje en form for læring her om hvordan denne leken skal foregå, og så videre, det selvfølgelig ikke særlig gunstig. Så kommer da det barnet på skolen eller barnehagen, ikke sant, og har ikke lært å leke denne leken på en rimelig fungerende måte med andre barn, ikke sant, og da vil barnet få mer problemer i barnehage og skole, for eksempel. Ja, sånn. Omtrentlig eksempel, ja. Så har vi dette med autonomi og selvbestemmelsestøtte, og det ofte ikke så vanlig å trekke inn her, men i noen av de foreldrestiltradisjonene så det en viktig dimensjon, og man trekker inn andre teori og annen forskning inn her for å se denne dimensjonen, og finner det også i forskningen at dette viktig. Og det at man som voksen nå, i denne rollen man har som leder, også støtter opp under at barnet kan ta egne valg, barnet kan gjøre egne erfaringer basert på valgene og handlingene sine, og kunne oppleve og bestemme over sine egne tanker, sine egne følelser, og også handlinger, selvfølgelig, innenfor noen struktur og regler. Men det motsatte av dette her det å få hard kontroll, tvang en veldig kommanderende eller straffende stil helt generelt. Så dette med autonomistøtte og selvbestemmelsestøtte dreier seg også nå i hvilken grad denne strukturen og gjennomføring av regler og voksnes planer og så videre nå ikke oppleves da, eller ikke generelt invaderende og avbrytende da, med tanke på barnets egen opplevelse av sin egen identitet, selvopplevelse og selvverdi, eller selvfølelse, da, og egen mestringsopplevelse. Så det en litt sånn, kanskje litt, altså, det en form for dynamikk her nå, mellom alle disse samspill nå, ikke sant, mellom det med struktur og voksnes regler og plan, og barns opplevelse og autonomi, ikke sant. Dette det spenningsfeltet da, som vi voksne kan navigere på ulike måter, og det i veldig stor grad det disse stilene dreier seg om, da, egentlig, hvordan vi voksne går fram nå i spenningsfeltet mellom
det vi selv vil og det vi synes viktig, og det barnet opplever og det barnet selv vil og det barnet selv synes viktig. Da. Så her har jeg opplagt duket for konflikter. Da. Så det en viktig del av disse stilene, hvordan man forholder seg til konflikter. Da. Ok, så dette vi ser på her nå, det har vi egentlig i realiteten nå snakket en del om, så vi skal ikke gå videre på det, men man har da, det mange ulike måter å visualisere disse dimensjonene på. Og her en som nok så vanlig, som også da Folkehelseinstituttet brukte i sin artikkel om foreldrestiler. Vi kan bare raskt henvise til den artikkelen. Den finner man på FHI, altså Folkehelseinstituttets nettside. Man kan bare google denne teksten her, så får man det opp. Hvor de da har gjort en slags review-artikkel, laget en review-artikkel, hvor man oppsummerer veldig mye av forskningen da, på disse foreldrepraksisene og sammenhengen mellom foreldrestilene og barns trivsel. Og mange andre. Altså trivsel i veldig bredt perspektiv, da, kan man kalle det. Så det en bra artikkel på norsk, om man liker å lese litt sånn litt krøkket faglitteratur da, i vitenskapelig tekstform. Så, så dette en måte å sette opp en sånn oversikt, da, hvor man ser på disse fire ulike disse dimensjonene. Her har vi da den kalt kontroll og forventninger da, til barnet. Den kan være både lav og høy, da. Og så har vi det som kalles varme og responsivitet her. Den kan være lav og høy. Så hvis vi har høy grad av forventninger til barnet, men også høy støtte og varme, så har vi det vi kaller for den autoritative stilen. Og det det som faktisk fungerer best i all hovedsak. Altså det fungerer i skole og barnehage. Er det kun det som fungerer, faktisk, i familier og med tanke på barnet sånn psykologisk velvære kan vi si og utvikling så kan også den med litt lav kontroll og litt lave forventninger fungere så lenge det mye varme. Men det som ikke fungerer bra for noen det da hvor det høye krav og forventninger men lav varme og støtte, så den autoritære stilen og heller ikke den som har lav varme og lave forventninger eller lav kontroll, som mer kaotisk, ikke sant? Som jeg kaller det neglisjerende eller uinvolvert. Da. Så vi skal se mer på dette her, og hvordan vi kan forstå dette her enda bedre. Dette en litt annen variant av det samme. Her har man forventninger her, som den dimensjonen, på høy oppover her, lav her. Da det responsivitet, som da også sammenheng med varme, da, oppover her, ikke sant? Hvor de beskriver da, litt kort noe innhold her. Da. Vi skal se mer på det etterpå, i den andre modellen jeg da har laget. Da. Poenget jeg vil bare vise frem det som vanlige modeller i bruk i dag på dette her, og jeg veldig glad i visuelle modeller, da, og laget flere ulike visuelle modeller, fordi de hjelper oss å oppsummere veldig mye kunnskap og se kunnskapen, kan vi si, på på en oversiktlig, strukturert måte, og så videre. Da. Så mens det jeg da har lagt mer vekt på enn i mange andre kanskje gjør, liksom at disse modellene skal være praktiske, da. Og praktisk ikke bare være oppsummering av kunnskap, men de skal gi tydelige ideer om hva vi kan gjøre i praksis og ferdigheter vi voksne kan utvikle. Nå det veldig mye informasjon her nå på en gang i denne modellen, så jeg skal ikke, hvis vi skal bryte det ned og ta en ting av gangen. Men jeg vil bare si litt kort om dette med det jeg vil kalle praktisk-pedagogiske modeller, da. Sånn som denne, dette jeg kaller en praktisk pedagogisk modell, jeg skal kanskje si mer om det etterpå, men poenget at den praktisk pedagogisk i den grad den ment å gi tydelige ideer om hva vi kan gjøre i praksis, og hvilke ferdigheter da, vi voksne kan utvikle for å
gjøre vår jobb da, som pedagoger, enten det I privatlivet eller barnehage eller skole, bedre for barnas del og for vår egen del også. Så en praktisk pedagogisk modell da, vil da være basert på et kunnskapsgrunnlag, forskningsbasert, ikke sant? Men de vanlige modellene, de ofte litt ulne, litt lite konkrete, sett fra det vi kaller et praktisk anvendende perspektiv, altså det da, om man selv som foreldre nå skal stå opp I en situasjon og løse situasjonen, løse en konflikt, få gjennomført noe vi trenger å gjennomføre, skru av en iPad for å gå og legge seg, mange sånne ting, ikke sant? Eller det samme for en som jobber I en barnehage eller en skole, ikke sant? Her trenger man noe som konkret og praktisk, og som man kan bruke til noe. Og veldig mye av det som lages av og kommer ut av forskningslitteraturen veldig interessant, og det spennende, og det nyttig på en måte, men det ofte lite konkret sett fra dette praktiske anvenderperspektivet. Og det ofte ikke de ikke praktisk formulert, men de på en måte formulert I form av vitenskapelige betenkninger, da. La oss si diskusjoner og drøftelser og så videre. Og på ofte sånne litt mikroskopiske problemstillinger. Og veldig ofte så vil de heller ikke ha med seg informasjon fra et bredere kunnskapsfelt, hvor man inkluderer kunnskap fra praktiske modeller, forståelse av ferdigheter og av læringsprosesser. Sånn at det kommer ofte ikke inn I modellen og I formidlingen av denne vitenskapelige forskningen. Og så kan de også være til dels endimensjonale noen ganger, basert på en forskningstradisjon, fordi man liksom ofte parerer innenfor en forskningstradisjon og skriver og tenker innenfor den, så vet man kanskje om andre tradisjoner, men man liksom jobber innenfor en tradisjon. Det selvfølgelig ikke alle som gjør det, noen jobber bredere og mer integrerende enn det, selvfølgelig, men det mer sjelden. Disse modellene I dette PLS-rammeverket, og også denne lederstilmodellen, da, den jo fall ment å ha et hovedfokus på det praktiske, og på ferdigheter og hva vi voksne kan gjøre I praksis. Og det vil også si at da det ting vi kan lære oss, det ting vi kan utvikle og bli flinkere på, og det ferdigheter og forståelse vi kan vedlikeholde, sånn at vi ikke glemmer det. Og det ser jeg stadig vekk når jeg ute og snakker med folk, at når jeg begynner å snakke og forklare, så kommer de på, å ja, det her leste jeg jo om en gang I tiden. Eller, å ja, det her gjorde vi jo mye før, for mange år siden. Ja, men det har liksom gått I glemmeboken, ikke sant? For eksempel dette med perspektivtagende kommunikasjon, det ting som man kan finne på å glemme faktisk, men man veldig bevisst på at det viktig. Så det også da basert på en ganske bred tilnærming da, til forskningen og til de ulike teoriene da, og tradisjonene på denne forskningen på foreldrestiler da, og voksenstiler. Pluss at det ment å inkludere kunnskap om andre praktiske modeller, om ferdigheter og mer praktisk orienterte metoder da, som man finner I andre kunnskaps- og forskningstradisjoner, og ikke så mye den foreldrestiltradisjonen, for den liksom mer forskning på hva til foreldre og andre tilfelligvis gjør da, ute I barnehager og skoler. Selv om det selvfølgelig kan være mye som bra. Så en annen viktig ting her nå, jo at en stil, det noe man gjør, det ikke noe man så jeg forsøker ofte å flytte fokus fra liksom dette at man kanskje at man en personlighet, eller man en rolle, eller man sånn eller sånn, som noen snakker om, ja, ikke sant? Eller at man en viss alder, ikke sant? Og så videre da. Det kommer ofte I veien for å lære. Mens vi har flyttet fokus til noe vi gjør, ikke sant? Og til praktiske ferdigheter og praktisk kompetanse, har vi nå I stedet for å tenke at ja, det her noe jeg kan lære, dette noe jeg kan jobbe med å utvikle videre og bli bedre på, og ferdigheter man kan vedlikeholde. Da. Så et eksempel her, da. Det veldig mye snakk I dag om, I skolen spesielt, om dette med trygge voksne.
Og så snakker man om at her er vi trygge voksne, og så videre da, ikke sant? At det blir en slags merkelapp da. Fordi man opplever selvfølgelig at det er viktig, vi vet at trygghet er viktig, og vi har lært om det på kurs og sånne ting, og da skal vi være trygge voksne, ikke sant? Men realiteten er, sant? Det er altså, man, en trygg voksen for et barn, det er ikke noe man er, det er noe man gjør. Så trygghet er noe man skaper gjennom relasjonelle handlinger da, som vi gjør i hver eneste enkel situasjon over tid, ikke sant? Det, og de trygghetsskapende handlingene, det er det som skaper trygghet. Merkelappen trygg voksen, det skaper ikke noe trygghet. Det høres banalt ut, men det, jeg har ikke inntrykk av at det er noe man har en dyp og inngående kunnskap om overalt. Så jeg mener vi bør da gå bort, fjerne dette begrepet trygge voksne, og bytte begrep til trygghetsskapende voksne. For da får vi på en måte fokuset på det som er viktig, nemlig å skape trygghet, og måten vi gjør det på, og ikke på at man liksom er trygg. For det er veldig vanskelig å være. Og man kan godt være ganske utrygg i seg selv, faktisk, som voksen, og likevel skape trygghet for barn, fullt mulig. Så fokus her er trygghetsskaping, ikke sant? Det er en praktisk ferdighet, og som vi kan lære, utvikle og bli bedre på. Da vil jeg også bare skyte inn på slutten her, altså det å skape trygghet dreier seg også noen ganger om å sette grenser, og også å ha tydelige forventninger som barn forberedes på og er klar over, ikke sant? Og det å støtte læringsprosesser. Det er ikke noe som bare dreier seg om å fjerne forventninger og fjerne grenser og gjøre situasjonen veldig lette da, for barn til enhver tid. Og det kan fort misforstås, kan man i hvert fall i deler av denne traumesensitive eller traumeinformerte tradisjonen, så har det noen ganger blitt sånn at man liksom prøver å fjerne alt som kan trigge barnet, og det vil ikke alltid fungere godt nok da, over tid. Ja. Og trygghetsskapen kan også inneholde ting som barnet da kan oppleve som vanskelig og utfordrende og ubehagelig. Men poenget er å hjelpe barnet over tid og gradvis bli tryggere. Da. Som selvfølgelig ikke innebærer at man skal tre dette ned over hodet på barnet, men tvert imot få til dette i en dialog og en prosess sammen med barnet. Og det samme gjelder den autoritative stilen. Altså det er ikke noe man er. Det er noe man gjør. Og da er det også derfor det er noe vi kan lære, og det er noe vi kan utvikle og bli bedre på og vedlikeholde. Jeg bare gjentar det her, for det er noe som jeg kanskje hengte meg litt opp i, basert på at mange er veldig opptatt av dette med er, at man er en personlighet, og man er en eller annen litt sånn låst ting, da, ikke sant? Men det er de tingene vi kan lære og utvikle, det er der vi bør ha fokuset mye mer, for det er det som også til slutt skaper endring og som skaper resultater. Så, og det vil også innebære, at, og det synes jeg ser en del, at man, hvis man ikke har jobbet ganske grundig over tid også med å lære å handle da, på en trygghetsskapende måte, eller da også på en autoritativ måte, så er det ganske høy sannsynlighet for at man faktisk ikke er spesielt trygghetsskapende, og ofte ikke handler spesielt autoritativt da. Faktisk. For det er i hovedsak noe de aller fleste må lære. Noen lærer det tidligere enn andre, og noen har det litt mer kanskje som en del av en personlighet faktisk også. Men ofte når jeg ser noen jeg synes får til dette spesielt bra, så spør jeg dem hvordan de har lært dette her, eller hvor de har dette fra, og de har lært det helt konkret. De har jobbet med å lære det og brukt mye tid og krefter på det. Eller kanskje hatt en mor da, som har vært styrer i en barnehage og jobbet der som assistent og lært masse av den engasjerte moren. Altså, da har jeg møtt folk som er liksom 18 år, jenter da, som regel, kan være gutter da, men som er superflinke på dette her og kan alt det jeg pleier å snakke om. Ja. Men ja, poenget er at det er også mulig å lære for de aller fleste hvis man går inn for dette her, og det er også mulig å lære på det man kaller for en overkommelig tidshorisont da, faktisk også. Så kan man selvfølgelig bli
veldig, veldig god på dette her. Noen av de jeg jobber med, som vi har med her i kveld, supergode i praksis, mye bedre enn meg. Fordi de ute i en tøff hverdag, og bruker disse tingene i praksis. Og lærer å jobbe med, og justere, og feilkorrigere, og bli flinkere, og snakke om disse tingene i samtaler og i veiledning og så videre. Så, og det mulig å få til, både det å være trygghetsskapende og det å opptre på en autoritativ måte i mesteparten av tiden, og selv i veldig utfordrende og krevende relasjoner. Det betyr igjen ikke at man får til hvert eneste sekund og hvert eneste ting som kommer ut av munnen på en 100% perfekt første gang, men det trenger man faktisk heller ikke. Det er mulig å bomme og gjøre feil her, så lenge man er villig til å korrigere og justere også. Ja. Så en annen veldig viktig ting som jeg også har vært veldig opptatt av en stund nå, det er at alle disse tingene er det veldig mye lettere å få til når vi voksne samarbeider godt og støtter hverandre. Og hvis man får til en kultur i en organisasjon eller en familie eller et parforhold, ikke sant? Som støtter hverandre i å skal vi si utvikle og være mer i den autoritative voksenrollen. Det er fullt mulig å underminere hverandre ganske kraftig her også. Det skal vi se litt på senere, hva det er viktig å være litt obs på her. Da. For det er typisk sånn at de som er veldig unnvikende, kanskje, og lite glad i konflikter, ja, de vil kanskje underminere den autoritative som prøver å få gjennomføre noe som er litt vanskelig, og derfor kan være litt vrient for barnet, og barnet kan bli misfornøyd eller sint eller lei seg. Mens motsatt så vil ikke den autoritære som ønsker å kommandere og at barnet skal gjøre det de sier med en gang, de vil ikke helt skjønne hva den autoritative holder på med når den autoritative voksne prøver å vise forståelse for barnet, bruker perspektivtagende kommunikasjon, spør barnet om barnet har noen forslag til en løsning, og noen ganger lar barnet få bestemme ting og andre ting av den typen. Ikke sant? Så dette her mye interessant dynamikk som foregår da mellom voksne, men ved å forstå den autoritative voksenrollen bedre, så tror jeg det mulig å over tid ja, for å lære å komme liksom, bort fra akkurat den underminerende dynamikken og å samarbeide bedre da, også som voksne, litt på tvers kanskje av litt ulike stiler utgangspunkter. Så er det sånn at denne autoritative stilen den er en ganske kompleks og dynamisk og nyansert stil egentlig, hvor man må man bruke mange ulike typer av ferdigheter på fremgangsmåter, ja, hvor denne varme dimensjonen med omsorgsfullhet, ikke sant, er en viktig dimensjon. Men man kan også her noen ganger da være mer tydelig eller streng, og kombinere dette her nå, både i den samme situasjon og litt i prosesser over tid. Da. Men igjen, denne varme omsorgsdimensjonen er viktigere, men det betyr ikke at dette med regler og struktur og litt krav og forventninger ikke er viktig også. Det er faktisk veldig, veldig viktig. Men så er det jo sånn at barn er forskjellige, situasjoner er forskjellige, og miljøfaktorene rundt, kanskje hvor man bor, hvilken skole man går på, venner og mange andre ting rundt omkring, er veldig forskjellige. Slik at akkurat hva som er best i enhver sammenheng, det vil kunne variere. En del da. Men det varierer over disse dimensjonene som er positive alle sammen og nødvendige. Det skal vi også se mer på etterpå. Så, ja. Så er det sånn at barn er veldig ulike, og vi vil derfor måtte møte dem på noen ulike måter. Ikke sant? Altså, vi har barn med lett temperament, som stort sett er veldig lett å forholde seg til. Litt for ofte kanskje gjør det voksne sier litt for raskt, synes jeg da. Barn som aldri protesterer synes jeg kanskje burde hjelpe å protestere litt mer, det er ikke bare jeg som mener det, men det altså, hjelpe barn å utvikle en tydelig jeg-opplevelse av hva man selv vil og hvordan man kan uttrykke det da. Det er lurt selvfølgelig.
Men så har vi de barna som veldig gode på det, og veldig kraftfulle i uttrykket sitt, ikke sant, om hva de selv vil, og litt vanskeligere for å bli med på det andre vil, og det andre også bestemmer, ikke sant. Barn med sterkt temperament, og med et sterkere, det vi kan få selvbestemmelsesbehov, da. Og som også i noen aldre da, slår sterkere ut. Så har vi barn som har traumer, vil ofte ha utfordringer selvfølgelig med selvregulering og kanskje mindre kapasitet til å forholde seg til krav og forventninger, må vi selvfølgelig tilpasse og justere våre krav og forventninger til det som mulig å realistisk sett på en god måte å få til for barnet. Så alder vil spille inn, modenhet hos hvert enkelt barn, livssituasjon, tidligere læring, hva barnet har lært fra før, sant? Vil kunne påvirke noe av hva som lurt å gjøre i hver enkelt situasjon. Så har vi selvfølgelig også barn med diagnoser, som ADHD, autismespektrum og så videre, som det med. Men igjen, det de samme dimensjonene som gjelder, men det må tilpasses og justeres mer individuelt da, i alle disse sammenhengene. Og det samme gjelder nå for ulike grupper av barn og klasser av barn i skolen og i barnehagen. Ok. Gjerne sette inn noen kommentarer eller andre ting her nå i mellomtiden hvis noen lurer på noe. Ja. Ok, så skal vi da gå mer inn på å se på denne modellen her da, og de ulike prøve å forstå litt bedre hva den sier. Først så har vi to dimensjoner her da. Vi har snakket om disse dimensjonene tidligere, men i denne modellen så har vi da varme her nede, med høy varme og lav varme her. Så høy varme vil innebære at vi gir barnet mye støtte, gir respons på barnets forsøk på kontakt med oss, og initiativ i forhold til oss, kanskje med småbarn, initiativ til lek for eksempel, og at vi i hvert fall jevnt og trutt gir respons når barnet henvender seg til oss, snakker til oss, spør om hjelp, eller får gjøre noe gøy da. Så har vi perspektivtagning, altså at vi voksne klarer å se og forholde oss til barnets perspektiv, altså det barnet uttrykker om seg selv, hva barnet selv vil, hva barnet føler og opplever i ulike situasjoner da. Så har vi det med autonomistøtte, det også her på denne varme dimensjonen, i hvert fall i dette bildet, dette kan settes opp på mange ulike måter, men jeg har lagt den inn her. Her vil det også være ganske mye kommunikasjon og forståelse og koordinering mellom de involverte personene. Både mellom kanskje flere voksne, men også mellom barn og voksne. Så det en dimensjon hvor vi snakker en god del om hvordan vi skal gjøre ting, hva vi skal gjøre, og så videre. Men så har vi lav, på den lave delen her så har vi en stil som mer kjølig, avvisende, det lite støtte og lite respons når barnet tar initiativ, og man kommuniserer og koordinerer lite, og det lite sånn gjensidig forståelse av hverandre her. På den andre dimensjonen, på struktur her nå, så har vi med høy struktur så har vi tydelig ledelse, det tydelige grenser, det en del tydelige regler, også en del forventninger da, til barnet. En liten eksempel på hva kan en forventning være. En ting mange gjør som en slags forventning er at barnet, når vi har spist middag, at de hjelper til med å rydde av bordet. Der er det noen som gjør det sånn at barnet liksom oppfatter at de skal ta sin egen tallerken og sitt eget bestikk og gå ut på kjøkkenet med det og sette det fra seg. Og at det liksom er deres jobb, og så er de ferdige. Her mener jeg da at her kan vi ha som en øke den forventningen da, til at man, igjen da, det er avhengig av alder og sånne ting, men ganske små barn kan bli presentert for en forventning om at man ikke bare skal ta sin egen tallerken, men at man skal hjelpe til med de andre tingene også som hører til fellesskapet. Da. Sånn, det er en forventning om at man ikke bare tar sin egen bit, men bidrar i de tingene som hører til fellesskapet da, og jeg skal ta ut mer enn sin egen bit, for å si det sånn. Så det bare et eksempel som har dukket opp flere ganger nå, hos folk jeg har snakket med og veiledet og så videre, så jeg hadde lyst til å nevne den. På motsatt side her da, av denne strukturdelen, så er det utydelig ledelse, det lite oversikt og mye kaos og
forvirring da, rett og slett fordi barna ikke vet hva som gjelder, og de voksne følger ikke opp de tingene de sier og har kanskje ja, så det er på en måte ikke noe struktur da på situasjonen her. Så har vi da disse fire stilene her, så vi skal ikke bruke veldig mye tid på de rammer. Vi har den autoritære stilen, ikke sant, som mye struktur, altså mye ledelse, mye grenser, forventninger, men lite varme og støtte. Så den typiske holdningen her kan man beskrive som at du skal høre på meg, jeg trenger ikke høre på deg, og at vi i større grad har det vi kaller for dominansverdier som styrer relasjonen, og makt, kan vi si, eller rollen er da, eller hierarkiet kan man kalle det, er basert på styrke, på makt, ikke sant, hvem som skal vinne her nå i situasjonen. Og at vi nå er veldig opptatt av oppgaver og ikke av relasjoner. Det er typisk mange regler, men det er regler for deg, altså for barnet her, ikke for den voksne i så stor grad. Tvang og straff er på en måte skal vi si, helt greit ut fra denne måten å tenke på, eller kanskje til og med viktig, ikke sant? En kontrollerende stil, kommanderer, tenker at det er du som skal lære noe, jeg skal ikke lære noe, jeg trenger ikke å korrigere meg selv om min egen fremgangsmåte. Hvis jeg skal korrigere noe, så skal jeg i hvert fall bli strengere og ha mer tvang og mer straff. Det er ikke at jeg skal prøve å forstå noe mer av deg, eller hvordan noe kan tilrettelegges bedre for deg. Det er mye følelsesmessig distanse, kanskje. Mye forventninger uten støtte. Man er ikke glad i å høre andres meninger her. Forholder det ikke helt. Kanskje man er litt rigid og ufleksibel i fremgangsmåten og målsettingene sine, ikke sant? Fysisk og verbal aggresjon vil typisk være ikke bare en del av det her, men altså, det er klart, i dag så vil mange autoritære ikke bruke fysisk makt i Norge, rett og slett fordi det er ikke lov, men kanskje man hadde lyst hvis man hadde lov det, ikke sant, eller gjort det. Men verbal aggresjon kan fort nå være en del av dette her likevel. En liten skrivfeil. Man ofte bruker mye merkelapper, rett og slett, og negativ og aggressiv kategorisering av andre. Det er vel en vanlig variant i denne stilen. Og i den grad man gjør positivt, så er det ofte en eller annen form for manipulasjon eller triks for å få det som man selv vil ha. Og det forskningen sier da, er at dette her har i all hovedsak bare negative konsekvenser for barnet. Det er klart at man vil overleve, og mange barn vokser opp, og de gifter seg, og de får barn, og de får en jobb og sånne ting. Så det er ikke, men man gjør det stort sett dårligere enn andre, og spesielt på den psykisk helsedimensjonen. Det er negativt for læringsmotivasjon og skoleprestasjoner, det er negativt for den sosiale kompetansen, vennskapsrelasjoner. Man får som regel mer atferdsvansker, man er så mindre aktiv og selvstendig helt generelt, er mindre glad og fornøyd, mer depresjon vil man kunne risikere her, generelt dårligere emosjonell regulering og negativitet generelt, da, for det kan få mental og fysisk helseatferd, da, så man kanskje beveger seg mindre, trener mindre, er mindre ute med venner, man bruker mer rus og andre ting da, som typisk i ungdomstiden har. I skolen også, skoler som har et mer autoritært klima, vil ofte også ha lavere akademiske prestasjoner, og generelt også være negativt på alle disse ulike faktorene. Da. Sosial kompetanse, trivsel, mental helse og så videre. Typisk også ha mer mobbing og aggresjon. Og det har mye med at de voksne her nå, de opptrer selv på en dels aggressiv og mobbende måte, ikke sant, som de voksne er da rollemodeller da, for negativ relasjonell oppførsel. Det samme også da i barnehager. Men så har vi den som kalles neglisjerende da, der man lav på struktur og lav på varme samtidig her nå, hvor man ofte kanskje velger mange typer av løsninger for å slippe unna konflikter eller problemer eller ekstra arbeidsinnsats for meg, så det er en slags sånn lettvint for meg selv løsninger som man ofte velger da. Lite støtte og varme, man er liksom distansert og fjern, eller veldig opptatt med andre ting.
uinvolvert, uengasjert, likegyldig. Og det på en måte noe her ingen som snakker med eller hører på hverandre. Er ofte assosiert med en eller annen form for, det kan være for overlevelsesverdier. Da. Ikke alltid nødvendigvis, men mennesker med mye traumer og i vanskelige livssituasjoner, i sosialt utfordrende miljøer, vil lettere kunne havne her da, av naturlige årsaker. Men det er også andre som tilsynelatende da, på overflaten er velfungerende og kanskje økonomisk vellykket og så videre, så kan også havne her i denne foreldrestilen. Så her er det jo få forventninger og grenser også. Og kjent også her nå assosiert kun med negative utfallet. Igjen, mange klarer seg gjennom det her og kommer ut i andre enden og holder for jobb og partner og gifter seg og andre sånne ting og så videre. Men likevel, mange, man vil ofte ha ulike utfordringer likevel. Og med redusert motivasjon for læring, skole, negativt for de sosiale ferdighetene, generelt sånn sosial tilpassningsevne, lavere selvtillit og selvfølelse, mer depresjon, angst og rus, og så videre. Det gjelder på alle disse arenaene. Ja. Ok, så har vi den ettergivende stilen, som er høy på varme og mye støtte, og har mye støtte til barna. Og det er en bra ting. Men har lite tydelig ledelse, få grenser, lite gjennomføring av grensesetting, og lave forventninger da, til barna. Ikke sant? Kanskje man med tenåringen da, ikke ber de om å ordne oppvaskmaskinen fordi man synes det er slitsomt å be det, fordi de vil protestere. Og kanskje vil protestere veldig mye noen ganger. Så kanskje man da foreslår at man kan gjøre halvparten av å ta ut oppvaskmaskinen for det, ikke sant? Mens egentlig så kan man kanskje med mange tenåringer klare å få det til både å ta ut oppvaskmaskinen og sette inn alt det som er skittent, og skru den på, for eksempel. Og rydde og vaske kjøkkenbenken, ikke sant? Det er mulig. Igjen så er barn forskjellige også, ikke sant? men det er mulig selv med altså, hvis man jobber med saken og er villig til liksom, å stå litt over tid i den prosessen med å gjennomføre grenser og gjennomføre dette forventningene våre og hjelpe dem å lære disse tingene, så er det mulig. Og de vil ofte ha utbytte av det på sikt også, selv om det er kjedelig for de underveis i den læringsprosessen. Men det at det er kjedelig, og det at det er utfordrende, og det at det er et ubehag her, ikke sant? Det liker ikke de som er ettergivende her. De vil helst ha mye kos, mye varme. Den grunnleggende holdningen her er liksom at jeg hører veldig gjerne på deg, det er ikke så veldig viktig med meg. Ikke sant? Jeg kan godt hjelpe deg, men du trenger ikke hjelpe meg så mye. Ja, jeg kan gjøre alt i fellesskapet, du trenger ikke gjøre det fordi jeg gjør det for deg, ikke sant? Og jeg unngår å ta opp ting, og jeg unngår å be deg om ting og andre ting fordi jeg vet du, ja, du er sliten og du blir sur på meg og sånn, og det liker jeg ikke. Så man unngår konfrontasjoner her da, og så videre. Men man gir mye kos og nærhet, mye omsorg, mye støtte da, på mange, og hjelp da, på mange ulike måter. Men man kan også kalle det en form for overtilpassing. Da. Man har veldig fokus her nå på at relasjonen skal være hyggelig og oppleves varm og god, men uten at man inkluderer at vi også skal gjennomføre ting sammen på en, ja, en balansert måte. Da. Og man kan også selvfølgelig her risikere å brenne seg ut. Da. Og man har typisk mye av det vi kaller omsorgsverdier, ikke sant? Omsorg for andre, hvor man kanskje selv blir litt skal vi si ikke ender opp med så mye omsorg til slutt. Men det kan være veldig meningsfullt og akkurat dette her er jo noe som gir en god del mennesker mye mening da. Men den autoritative måten, stilen gjør også dette her, men på en litt annen måte da. Så i hjemmet da, så er faktisk denne stilen her relativt bra for barnets mentale helse og selvfølelse.
kan også fungere bra i forhold til barnets sånn generelle sosiale tilpasningsevne, for de lærer på en måte ikke så mye negativ adferd her. Men hvis barnet allerede har mye negativ adferd og blir møtt på en ettergivende måte, så fungerer det dårlig også. For da liksom får de ikke hjelp med å korrigere sin egen negative adferd her. Men det vil ofte være negativt allikevel for liksom en del sånn fysisk helseadferd, kosthold, vilje til å gjøre en innsats i ulike sammenhenger, kan være liksom mindre aktiv og mindre selvstendig. Ikke sant? For de har ikke fått hjelp til å bli selvstendig. For de har ikke fått hjelp til å lære mange ulike typer av ferdigheter som gjør at man liksom blir praktisk sett da, selvstendig og har en opplevelse av mestring i den praktiske, i sin egen praktiske hverdag. Da. Sånn sett så er det en litt problem, og så vil man typisk også gjøre mindre innsats her da, på skolen. Så det er ikke spesielt, altså det kan være bra for den psykiske, mentale helsen og selvfølelsen, men ikke så veldig bra for den liksom, opplevelsen av mestring da, av mange ulike typer av situasjoner. Så, som også selvfølgelig kan være problematisk på litt sikt. Men i skole og barnehage så er dette ikke veldig velfungerende. Så man vil i mindre grad lære ting, rett og slett, for det er lite struktur, det er lite fokus fra de voksne sider på at noe kan læres, men det er ofte varmt og hyggelig. Da. Men om det er mye, og det kan være i familier også faktisk, altså hvis det er mellom barn, negativ adferd og aggresjon, mobbing, sosial konkurranse og så videre, og de voksne ikke gjør noe aktivt her i forhold til det, setter grenser, har tydeligere forventninger og skaper læringsprosesser, så vil dette fortsette ofte å kunne spinne ut av kontroll, fordi de voksne ikke er tydelige nok i sin egen rolle. Ja, og sammen på skoler egentlig. Så har vi den autoritative stilen. Her står det jo veldig mye greier, da, så jeg skal dele det opp litt. Det vi ser her er jo at altså den autoritative stilen, grunnholdningen her, da, kan man si, er at jeg skal høre på deg, men jeg vil også at du hører på meg. Så det er en form for demokratiske, relasjonelle verdier her, som vi prøver å lære bort, faktisk. Man forsøker her å lære bort, ofte også et helt konkret verdisett, da. Og en måte å være sammen på. Man også forklarer hvorfor det er sånn, eller bør være sånn. Som en tydelig autoritativ leder, da, så prøver man også å skape en autoritativ kultur som barna forstår og kan lære også å bruke seg mellom. Så vi har vi jo både et oppgavefokus, vi ønsker å få gjennomført ting, også da inklusive læringsprosesser, men vi ønsker også å ha en god relasjon, at relasjonen skal være preget av mye varme og omsorg og nærhet, og oppleves bra, men ikke på en sånn måte at vi unngår å ta opp utfordringer og jobbe med læringsprosesser og sette grenser og så videre. Og så er det, jeg har satt opp dette her som en tredelt kategori for å gjøre, skal vi si, dette tydeligere, hvordan man kan jobbe, og hvilke ferdigheter man kan jobbe med å utvikle for å være en autoritativ voksen. Og da har vi den grønne boksen her. Den dreier seg om hvordan vi voksne nå beholder oss til barnets perspektiv og barnets opplevelse, barnets behov og barnets eget initiativ. Altså våre voksnes ferdigheter i forhold til å møte barnets perspektiv og initiativ og inkludere det i de ulike tingene vi gjør i hverdagen. På den andre siden, og på den røde biten her, så har vi da den voksnes perspektiv, vår plan, våre behov, og også denne, det er mer en strukturdel her, da, ikke sant? Her nede er mer denne varme omsorgsdelen, ikke sant? Men her er det strukturdelen og ledelsesdelen av den autoritative rollen. Og her er det selvfølgelig et spenningsfelt nå, ikke sant? Mellom det vi som voksne vil, og det vi synes er viktig at det skal bli gjennomført, og hvordan vi ønsker at ting skal gjøres. Da. Og det vi ønsker at barna skal lære, da, ikke sant? På den ene siden her oppe,
og barnets perspektiv og hva barn synes viktig og har lyst til å holde på med, ikke sant? På den andre siden. Det et spenningsfelt her. Veldig mange situasjoner innebærer jo nå at det en form for iboende konflikt i situasjonen, ikke sant? Barn har lyst til å være lenger ute og leke, vi fortsetter å være på fotballbanen, ikke sant? Eller fortsetter å leke i svømmebasseng, har ikke lyst til å gå hjem, sitter og gamer, ikke sant? Og har lyst til å fortsette med det, har ikke lyst til å skru av for å gå på badet og pusse tenner, eller komme på kjøkkenet og hjelpe til og dekke bordet, eller gjøre lekser da. Det samme i skolen og barnehagen. Så det er denne dynamikken her da, mellom voksenes plan og det vi mener skal skje, og det barna har lyst til. Så, og da kommer vi over i det gule feltet her, og det dreier seg om hvordan vi nå, som voksne, manøvrerer disse situasjonene, og hvordan vi nå kommuniserer i situasjonene. Da kaller jeg denne delen her, det er en form for fleksibel, situasjonsbaserte beslutninger og ledelsesferdigheter. Så ferdigheter i å ta fleksible og situasjonsbaserte beslutninger og lede disse situasjonene. Så det de tre hovedtypene da, av ferdigheter, kan vi si, som inngår i den autoritative stilen. Da. Slik jeg forstår dette her, basert på både all den forskningen vi har, men også på alt det vi vet om praktiske ferdigheter, kan vi si, i dette relasjonsfeltet. Da. Nå skal vi se litt på denne grønne biten først, altså barnets perspektiv. Og det er da en lang rekke ting vi kan bidra med her. Det er jo da at vi kan altså leke og støtte barnets lek og utforskning på ulike måter. Møte barnet med moro, med humor, lek, ikke sant? Når ting litt vanskelig. Eller bare i hverdagen helt litt generelt. Og man må ikke gjøre alt dette her hele tiden, det ikke det jeg snakker om, men her og der, og på ulike punkter i situasjonene. Vi har det kalt for inntoning, altså at vi voksne klarer å se hvilken emosjonell tone barn er i, eller barn i gruppebarn for eksempel, når de leker, så henvender oss til dem på en måte som letter inn, kan vi si. La oss si at jeg skal gi en beskjed til et barn, ikke sant? Så hvis jeg nå bare går bort til barnet og sier hei, nå må du skru av den skjermen, ikke sant? Så har jeg ikke gjort noe på forhånd her som viser barnet at jeg liksom på en måte gjør at jeg får kontakt med barnet. Hvis jeg går bort og for eksempel sier, å, hva er det du ser på her nå? Eller, å, den filmen er den så ordentlig morsomhet, ikke sant? Eller, at jeg prøver å se hva er det barnet holder på med. Kanskje se at barnet synes det barnet holder på med er gøy eller spennende. Hvis barnet bygger Lego, da kan jeg gå bort, å, hva er det du, ja, nå ser jeg at du har bygget et slott, ikke sant? Eller, hva er dette her? Jeg prøver liksom å skape kontakt, da. Det dreier seg om inntoning, da. Og også kontakt der. Trenger barn trøst i en del situasjoner, ikke sant? Jeg tilbyr trøst når jeg ser at barnet trenger det. Og trøst betyr jo ikke da at man skal slutte å gråte, men at vi skaper et trygt, kanskje en fang, eller sitte ved siden av barnet, eller gjør det trygt for barnet, og være lei seg, gråte, og så videre, ikke sant? Og at barn opplever å få støtte mens de er lei seg eller mens de gråter. Reparasjon, at hvis jeg har gjort noe litt dumt, sagt noe dumt, vært streng eller andre ting som barnet ikke liker, så kan jeg gjøre noe etterpå her nå for å reparere dette her da. Jeg skal ikke si unnskyld for ting som jeg ikke trenger å si unnskyld for hvis jeg har gjort de riktige ting, men har jeg gjort noe dumt som jeg ikke burde gjort, så kan jeg selvfølgelig også si unnskyld da. Vi kan tilgi barna når de gjør noe dumt. Vi kan selvfølgelig også lære barna å si unnskyld og reparere på ulike måter, men det er også viktig at vi, når barna gjør noe dumt, at vi tilgir og viser at vi gjør det. Det skaper økt tillit for barna og trygghet på oss. Den autoritære vil ikke tilgi ofte, og kanskje heller ikke de neglisjerende. Kanskje de unnvikende her, de tilgir kanskje litt for fort, uten at barna har gjort noe som helst for å reparere selv, hvis de har gjort noe skikkelig problematisk. Vi kan reflektere også sammen med barna. Vi kan prøve å lytte og forstå, altså jobbe mye med perspektivtagende kommunikasjon, kos og nærhet, sitte på fanget, sitte ved siden av, få en klem, holde i hånd, mange sånne typer av ting.
ja, hjelpe barna, altså i omsorg, hjelpe de litt ekstra. Ikke bare noen vil, som de trenger det veldig mye, men også som en litt sånn bonus hjelp noen ganger da. Og så kan vi også jobbe her med det vi kaller for selvbestemmelsesstøtte. Altså det er grunnleggende behov av en opplevelse av å kunne bestemme en del ting selv, og prøve å feile ut ifra sine egne beslutninger da. Også når ting kan gå litt gærent, faktisk, så er det også viktig at barna kan det. Ja, vi kan se positive handlinger og handlinger de gjør og egenskaper de har, jobbe med verdsettende tilbakemeldinger, som er litt annerledes enn en ros. Vi kan feire og takke barna når ting går bedre, vi kanskje fikk til noe sammen, high five, ikke sant, så kult, eller ja, tusen takk for at du hjalp meg med det her nå, det ble jeg veldig glad for, det hjalp meg veldig mye. Tåle følelser og gråt. Altså det at vi tåler at barnet blir sint, at barnet blir frustrert, at barnet blir lei seg. Igjen, det er forskjell på, her kan vi også ha noen forventninger til en form for emosjonell modenhet, så det er ikke helt uten rammer eller noe som helst der. Men for eksempel en toåring, ikke sant, vil kunne bli enormt lei seg og frustrert om et eple eller en brødskive blir delt i to, hvis de har sett for seg at dette skulle være hel. Ja, og her kan vi hjelpe en 4- og en 5-åring med å forstå forskjellen på en stor ting, og en litt mellomstor ting, og en veldig stor ting i forhold til det man kan bli lei seg for. Det vil også hjelpe barnets utvikling, men i all hovedsak uansett, tåle følelser og gråte, og møte dem med omsorg og perspektivtagning. Generelt ha en vennlig tone, men gjerne en forventning til at barnet skal ha en vennlig tone tilbake til oss også. Den er all hovedsak, og si fra når vi blir snakket til på en litt uvennlig og negativ måte. Kanskje ha en del, skal vi si, mykhet både i tonen og i stilen i forhold til omsorg og kos og nærhet. Da. Klare ordentlig, altså poenget her nærmer vi oss mer og mer oppover på de andre zonene, på disse ytre punktene, vi kan forklare ordentlig, veilede i de situasjonene når vi tenker at vi vil helst at barnet skal ta et annet valg eller gjøre noe på en annen måte, ja, her kan vi forklare og veilede, men i denne zonen her, når vi velger at, så kan vi si at ok, barnet tar beslutningen i noen sammenhenger, ikke alle sammenhenger, men noen sammenhenger selv når vi mener noe kan gjøres på en annen måte. Så, men jeg liker vel at de forklarer og veileder ordentlig. Og det kan vi også gjøre selvfølgelig når vi vil at noe skal gjøres på en annen måte, eller ikke skal gjøres i det hele tatt. Det er litt sånn rask, kjapp gjennomgang av mange punkter, så dette kan man selvfølgelig gå mye mer inn på i detalj hvert enkelt punkt, men det er på en måte ikke hensikten her nå i dag. Det er mer å gi en oversikt litt raskt, vi har brukt ganske mye tid allerede, så det er mange som henger med i hvert fall, ja, så godt som alle sammen, først om dere sitter der alle sammen, nei, det vet man ikke, men det er mange som er med på Zoom ennå her. Så har vi den voksnes perspektiv og behov her oppe nå, og plan, og hva dreier det seg om? Jo, det dreier seg om vår voksnes evne nå, eller ferdigheter i å blant annet nå å presentere for barnet noen litt gjennomtenkte, men også gjensidige, da, for det må gjelde for begge partene her i all hovedsak, forventninger da, til situasjonen og til barnet. Jeg nevnte som en forventning eksempel på forventning, for eksempel det å hjelpe til, ikke bare med sin egen ting, men også litt generelt. Vi kan ha noen regler som vi gjennomfører ganske konsekvent når det er viktige ting, for eksempel at det ikke er lov å slå, ødelegge for andre, si stygge ting til hverandre. Og her kan mange, mener jeg, ha flere konsekvente regler på negativ oppførsel, både til oss voksne eller andre voksne, eller til andre barn. Ja, det er mye viktigere med den typen av mellommenneskelige sosiale regler enn
enn den setter på plass skoene sine, for eksempel i riktig sted, i hylla i gangen. Kan man også ha som en slags forventning, men det ikke så viktig. Så man må, at man liksom må legge mye krefter på å gjennomføre det, men i forhold til dette relasjonelle, og ha tydelige grenser som man gjennomfører på, negative relasjonelle handlinger, da. Der mener jeg vi har mye å gå på i Norge. Både i barnehager og skoler og i familier. Og mellom søsken, ikke minst. At vi voksne tar noen tydelige beslutninger som vi gjennomfører, at det noe struktur og system i en del situasjoner. Det betyr ikke at alle situasjonene trenger å være superstrukturerte, men i all hovedsak, ikke sant, må vi ha noe struktur og noe system. Og noen sammenhenger så må man ha mer enn det, av det enn andre. For eksempel i et klasserom i en skole, så er det mest sannsynlig nyttig med mer struktur og system enn i en del andre sammenhenger. Ikke sant? Det bør være godt planlagt, godt gjennomtenkt. Dette kan lære veldig mye mer om enn meg. Det dreier seg om blant annet om klasseromsledelse, organisering av undervisning og så videre. Vi skal ha Lene Solheim Dragland om et par Solvang Dragland om et par uker, så han skal snakke mer om dette her i skolen. Og bruk av PLS-modellene og problemløsning gjennom samarbeid i møte med aggresjon og vold i skolen, og høre mer om skolesammenhengen da. Men det også det at vi har et engasjement, ikke sant? At vi voksne, vi bryr oss om barna, og vi bryr oss om hva de lærer, og vi kan vise fram det engasjementet. Inklusiv at vi viser fram at vi har følelser i forhold til det vi holder på med. Både positive følelser, men også faktisk at vi kan bli irriterte, at vi kan bli frustrerte, at vi kan bli lei oss, at vi kan bli sinte. Ikke noe rasende på en skremmende måte, det ikke det jeg snakker om nå, men at vi kan fortelle og vise barna disse følelsene på ulike måter som ikke skremmende eller invaderende da, for barna. Men også faktisk lære de tydelig at ja, voksne har også følelser og også ting som de opplever er viktige for de, og som de bryr seg om. Og som vi også forventer at de tar hensyn til. Da. Men da skal vi selvfølgelig hjelpe dem og lære dem mye om hvordan man gjør det, og på en måte som også da tar hensyn til barnet selvfølgelig. Så alt dette vi snakket om her dreier seg om å ta veldig mye hensyn til barnet. Vi må også forvente at, og lære dem også, å ta hensyn til andre, og det gjør vi først og fremst i relasjonen med oss. For det der vi er sammen med dem, og kan veilede, kan forklare de ting, og så videre og så videre. Kan vi også observere og følge med, ikke sant? De neglisjerende, de vil typisk ikke følge med, ikke ha noen oversikt, ikke vite hva barna holder på med, hvor de er, hva de ser på skjermer, og så videre. De autoritære, de vil kontrollere. Det noe annet enn å observere og følge med. Det kan også ha noen konsekvenser her, som jeg nevnte i stad, at vi gjør en del verdibaserte vurderinger og forklarer ting også ut fra verdier, da. Hva som er viktig og hvorfor det er viktig. Så har vi den gule kategorien her i midten. Den dreier seg jo nå selvfølgelig om hvordan vi forholder oss til det spenningsfeltet her mellom oss selv og barnet, og hvordan vi løser konflikter, hvordan vi løser problemer, altså samarbeid om problemløsning, hvordan vi setter grenser, gjerne det vi kaller for veiledende grensesetting. Ja, vi må tåle meninger her, og at det uenighet, og at vi står i en prosess hvor det en form for vedvarende spenning og uenighet noen ganger, ikke sant? Og ikke gi oss når den spenningen kommer, eller overkjøre den heller. Det er det de autoritære gjør, de overkjører, ikke sant, når det en spenning, og de ettergivende eller unnvikende, de trekker seg. Men her ønsker vi å bli stående i det spenningsfeltet og skape bedre løsninger da.
som noen ganger innebærer at vi må bestemme tydelig selvfølgelig, men det ikke det som skaper mest læring alltid for barna. Litt avhengig av hva det. Det en del ting vi må sette tydelige grenser på, som jeg nevnte i sted, i forhold til negativ oppførsel. Men vi kan involvere barna i å finne ut hvordan skal vi ha det sammen, og hvordan skal dere, det vil si barn seg imellom, ha det sammen når dere leker og gjør ting sammen. Det kan vi involvere barna i, og tenke på, og ha forslag til det. Så det det dreier seg om, da, dette grønne feltet her. Ja, det sånn som å regulere stress, om å, for det kan være stressende, altså det man som lurt å utvikle, altså det stressende å stå i dette spenningsfeltet, ikke sant, og i denne konflikten over tid, men det jo mye lettere selvfølgelig når vi vet hva vi gjør, og vi har en positiv idé om hva vi gjør, og et positivt mål som vi ser at vi beveger oss i retning av, ikke sant. Men typisk så vil de autoritære, de tåler ikke dette stresset, så de bare kutter av, og de overkjører, ikke sant? Og da skaper de negativ læring. Mens de unnvikende, de tåler heller ikke dette stresset, sånn at de liksom backer unna, og da skaper de heller ikke læring, da. Og vi ønsker at barna selv skal lære mye om dette her. Gjensidighet og samarbeid, det å kunne medvirke uten å overkjøre andre, eller bestemme nødvendigvis, ikke sant? Det å være med på læringsprosesser uten at man gir opp en gang fordi det vanskelig og så videre, at barna også tåler andres meninger og at det en viss grad uenighet noen ganger, at barna også kan snakke ut fra seg selv, ha tydelige meninger og også ha personlige grenser som de kan markere og selv reflektere til en viss grad over ulike situasjoner som oppstår i møte med andre mennesker. Og når vi gjør dette her i den autoritative stilen, så lærer barna veldig mye om alle disse tingene vi nå har snakket om selv, som de har veldig mye nytte av i sitt eget liv i møte med andre barn, i sine sosiale relasjoner, også senere i livet. Det lærer de ikke i hverken den unnvikende stilen eller den autoritære stilen. Og disse ferdighetene, denne livsmestringsferdighetene som vi kan kalle også, de bidrar til denne psykiske og mentale helsen da, som man i større grad nå opplever. Man har kanskje glemt å legge inn det bildet med en slide over. Ja, den har jeg liggende et sted, men jeg har glemt å putte den inn. I hvert fall denne autoritative stilen da. Den er forbundet med positive effekter på alle disse kategorier, både i hjemmet, både på det psykologiske, på det mentale, men også på forhold til mestring og læring i skole og andre steder. Og det gjelder både også i barnehagen og det gjelder i skolen. Og det det ganske mye, eller veldig mye forskning som viser. Så det forskningen også viser da, at den autoritære stilen, den kan noen ganger være veldig mye her nede i det grønne. Hos noen så den litt mer her oppe i det røde. Og for noen barn så kan det være veldig viktig. Altså hvis det for eksempel et lite gunstig miljø rundt i nabolaget, hvor det kan være altså, kriminalitet, rusmisbruk, narkosalg, gjenger og andre sånne typer av ting. Hvis foreldrene nå ganske strenge her nå på utetider, hvor man har lov å gå, hvem man har lov å være sammen med, og gjennomføre det her ganske strengt, så det i hvert fall sånn at altså, noe forskning viser jo da at for visse populasjonsgrupper da, så går det bedre for barnet når foreldrene mer her oppe. Man har av og til tolket det som en sånn at de foreldrene mer autoritære, men det tror jeg litt fordi man ikke helt ser forskjell på denne autoritative røde boksen her og denne autoritære boksen. Ja. Ok.
Så hvis det noen som har noen spørsmål her, eller tanker eller andre ting så langt, så må jeg gjerne skyte inn det. Man nevner også at hvis man ønsker å lære mer om dette her i praksis, så en måte å gjøre det på, det å kjøpe dette kursheftet her, og hvor man også får med disse plakatene om PLS-rammeverket og modellene, og man lærer veldig mye om akkurat det vi har snakket om her nå i dag i forhold til den autoritative stilen, men da med fokus på de situasjonene som blir mer vanskelig og til konflikter, og også der hvor det ordentlig vanskelig og krevende. Så da, hvis man interessert i det, så kan man gå inn på den nettsiden her, foreldrekompetanse, og finne den nettbutikken der. Vi har også en veilederutdannelse, hvor man kan altså bli veldig god på akkurat dette, alle tingene vi snakker om her nå. Det er ganske utrolig hva mange av de deltakerne får til, må jeg si, i veldig krevende og utfordrende situasjoner, både hjemme og i barnehagen og skoler. Og her lærer man også å bruke disse modellene til å veilede andre også i tillegg. Så hvis man vil lære mer, se mer om den utdanningen, så kan man se på famlab.no på titte der. Så hvis noen har noen tanker her nå, eller kommentarer, så er det mulig å skyte inn det. Man kan da rekke opp hånden her, inne, eller bare vinke sånn, skru på bildet sitt, hvis man vil si noe. Eller jeg pratet så lenge nå at det har gått helt i dvale. Det blir litt lengre prating her enn jeg hadde planlagt, men jeg hadde det kjempegøy. Det synes jeg var veldig gøy. Men får se da, hva dere tenker. Ja, så er det en som er, ja, en som, ja, det var en klapp det, ikke en som rakk opp hånden. Ok, jeg kan si et par små ting selv. Bare skriv i chatten her hvis man har noen tanker eller kommentarer også. Så jeg kan bare si et par ting til da, som man kan bruke denne modellen til. Og det er, hvis vi nå ser på disse tre kategoriene her da, så er, hvis man ser på debatten som foregår nå, i forhold til skolen spesielt, hvor mange i skolen opplever at det er mye utfordringer med uro, med aggresjon, med vold, ikke sant, og andre ting, så har man en debatt som virker for meg som den er liksom delt mellom to grupperinger, da, hvor det er noen som skriver at nå trenger vi mer regler og mer mulighet til å ha konsekvenser og straff og mer strenge voksne, og så videre da, på den ene siden, som skriver da, leserinnlegg fra det perspektivet. Kan tenkes at de skriver mye fra denne autoritative røde perspektivet, og ikke nødvendigvis bare fra det autoritære, men det er veldig lett å få inntrykk at de skriver fra et autoritært perspektiv. Og så virker det som de diskuterer med noen som bare snakker om varme og omsorg og behov for støtte og andre ting, ikke sant? Og så får man en slags debatt mellom disse to gruppene da, uten at man ser at på en måte så er begge disse dimensjonene nødvendige. Altså vi trenger mye varme og støtte, og de barna som sliter mest, de trenger det aller mest, de trenger det mer enn de andre, for å si det sånn. Altså hvis man ser på forskningen på, det nevnte jeg vel innledningsvis på dette her, hvis vi ser på disse tre dimensjonene her da, inni denne autoritative boksen, da er det faktisk sånn at veldig mye forskning viser at denne varme dimensjonen, det er den viktigste dimensjonen. Det betyr ikke at det ikke er viktig med struktur, men denne varme dimensjonen, den er viktigst. Det ser vi også når vi tar bort struktur og bare sitter igjen med varme, så fungerer det mye bedre enn om vi tar bort varme og bare sitter igjen med streng struktur. Det fungerer dårlig. Altså en autoritær variant fungerer dårligere enn en varm variant. Men det som fungerer best, det er
kombinasjonen her av struktur og mye varme og veiledning og læringsprosesser. Og så det også forskjell her nå på denne autoritative røde ledelseskategorien og denne autoritære rigide struktur og tvang og straff kategorien da. Veldig stor forskjell, og den er ofte, denne forskjellen er ikke alltid så tydelig for alle. Og det her, det er og det samme, altså de som er unnvikende og redde for konflikter og dette spenningsfeltet, de forstår ofte ikke denne biten her, altså denne autoritative røde. De er litt redde for den, at hvis man prøver å gjennomføre litt læringsprosesser, som kan være litt krevende for barn, og de blir misfornøyde og kanskje sinte eller andre ting, og som vil liksom motsette det, ikke sant? Og det kanskje, så kan fort en sånn ettergivende voksen komme løpende og liksom skal redde barnet fra forventningene her. Og nå snakker vi ikke om sårbare barn som krever, men trygge barn, som har gått av å også bli møtt med noen forventninger, da, selv når de ikke har lyst. Men da, disse skjønner lite av denne strukturbiten og dette med regler og forventninger. Det er vanskelig for disse å skjønne. Men man kan lære å skjønne det og forstå forskjellen da, på en som opptrer på denne autoritative røde måten og en som opptrer rent autoritært. Da kan man samarbeide her nå. Bedre hvis man ikke underminerer denne kategorien her. Det er veldig viktig å ikke underminere denne kategorien her. Og det gjelder også både i familier og skoler og barnehager. Men det kan skje. Noen kan komme herfra og underminere det her. Men motsatt så er det sånn at disse autoritære, liksom, de skjønner dette her når denne autoritative har struktur og regler og av og til en konsekvens, så skjønner de hva som foregår, og det kan de være med på. Men når den autoritative jobber med å vise mye varme, inkludere barnet, vise forståelse for barnets perspektiv og sånne ting, så får de alvorlige problemer. De skjønner ikke hva som foregår, og begynner nå å underminere det. Og kan komme bort her nå, og eksempel si, nå er det nok, nå må du gjøre det du blir fortalt. Ikke sant? Og så fullstendig prøve å overkjøre den autoritative. Nå er det sånn ofte at de som er tydelige autoritative, de skjønner hva som skjer, for de kan mye mer om det her enn de er autoritære, og klarer å sette grenser da, for den autoritære hvis de er sterke nok. Da. Men det kan man lære seg å bli, sånn at man kan beskytte både seg selv og ungene mot, i hvert fall til en viss grad, mot autoritære oppførsel, men det er ikke alltid mulig, men midt oppe i situasjoner som man selv har ansvar for, så er det mulig. Det er nesten vanskeligere noen ganger med de unnvikende, faktisk. Fordi de underminerer på mye rare skjulte måter, eller litt sånn. Ja. Ok, men poenget er at man kan samarbeide her. Det er fullt mulig å være mye bedre på denne grønne varmebiten. La oss si at man er to foreldre, da, så kan godt den ene være mye bedre på den varme biten her, så lenge den andre forstår hva som foregår, og verdsetter det, og kanskje støtter det. Da kan andre være litt mer her, så lenge man liksom er god grei nok her nede. Men da kan man støtte hverandre. Da kan den som er mer her på det grønne, og best på det, liksom forklare barna at det mamma eller pappa sier, som er best her oppe, det er viktig, og det må vi høre på. Ikke sant? Da kan man støtte det, selv om man ikke er så glad i å stå i den rollen selv. Og motsatt. Ikke sant? Man kan være god på dette her, ikke aller best på det her, men se at det den andre gjør er bra der, og backe opp det, og gi det tid og rom. Da. Ja. Og kanskje si da til barna, vet du, nå lurer jeg på om vi trenger litt hjelp av mamma eller pappa her, som kan komme og se om vi kan forstå hverandre bedre. For eksempel. Ja. Samme i skolen, selvfølgelig. Altså, en skole har godt av at noen er, tror jeg da, er litt mer på denne tydelige her oppe, ikke sant? Og kan
være den som står litt for struktur og orden og stabilitet og noen regler og sånne ting. Samtidig som andre kanskje bedre på den her biten da. Hvis man klarer å samarbeide her nå og liksom respektere hverandres sterke og sider da, så lenge vi ikke enten gir helt over hit eller helt over i det unnvikende, så kan dette fungere veldig bra, selv om vi ulike da, som voksne. Ja, jeg tror det var det siste jeg ville si her i kveld om akkurat dette. Ja. Ja, så det mange som kommenterer her, sier at det gjenkjennelig. Ja, veldig gjenkjennbart. Ingen spørsmål, bare hyggelige kommentarer. Det hyggelig. Det var så forståelig at ingen hadde noe å spørre om. Ok. Greit. Så det en som spør da. Linn spør om hvordan gripe ting an når det har låst seg helt over lengre tid og tillitsgraden lav. Så da ville jeg begynt mye på dette grønne her, og forsøkt å gjøre mange ting som ment å bygge opp en form for varme eller forståelse, lære mye om dette med perspektivtagende kommunikasjon spesielt, det å klare å lytte over lengre tid uten å liksom avbryte det den andre sier, vise forståelse selv når ting vanskelig å forstå. Det ulike måter å gjøre det på. Og jobbe mye med å lære mer om dette med reparasjon. Og så må man også på et tidspunkt begynne å introdusere litt mer av seg selv, men liksom hvis man skal begynne et sted, så må man begynne ofte her. Kommer litt an på hva situasjonen og andre ting. Det kan an på alder til barnet og hva barn gjør. Ikke sant? Det mye utagerende oppførsel og andre ting, så må vi også, vi har absolutt veldig sterkt anbefale å lære mer om disse andre modellene med PLS-modellen og perspektivspiralen og så videre også. Ok, da... Hvis det ikke noe spørsmål eller kommentarer, så bortsett fra det som i chatten, at det er ganske mange hyggelige kommentarer, så tenker jeg at vi går retning å runde av. Som sagt, hvis noen interessert i å lære mer, ta en titt på nettsiden om kurs og kurshefte og plakater, og også på utdanningen for de som ønsker å virkelig lære mye om dette her. Så da sier jeg takk for i kveld. For å ha en fin kveld videre. Sov godt. Høres vi kanskje en annen gang. Ja, det nye foredrag. Jeg skal et foredrag til. Jeg skal snakke mer om PLS-modellen. Og Lene skal snakke om PLS og problemløsning gjennom samarbeid. Det neste mandag. Jeg skal snakke klokken 7, og Lene skal snakke klokken 8. Da må jeg snakke litt kortere og bruke mindre tid, men det skal vel gå greit. Ok. Ha det bra. Takk for nå.